Sånn som Rødt ser det, så er det en årsak til at det er mange lærere som slutter når de starter å jobbe som lærere. Vi mener at læreryrket må få mer anerkjennelse. Og det er jo litt paradoksalt at det er de samme politikerne som sitter og lager veldig stramme rammer og vanskelige krav for lærerne, som også er dem som kritiserer høyest og kritiserer mest når man ikke får de resultatene som man ønsker. Så vi mener at lærerutdanningen og lærerprofesjonen må anerkjennes, og at man blant annet må få en høyere lønn da.